Med nye griser trengs ny kunnskap og ny læring. På Utstein Gard på Mosterøy driver Anders og Inge-Lise Skanke Rettedal og naboene produksjon av gris under navnet Klossergarn. Fellesskapet med de andre bøndene er viktig for de unge grisebøndene. Utstein Gard er lokalisert på Klosterøy, en egen øy i Mosterøy og Rennesøy kommune. Og her det er et lite lokalsamfunn med rundt 600 innbyggere. Kanskje er det et par tusen innbyggere i Rennesøy kommune. Og det er et fantastisk kulturlandskap, mange flinke bønder i regionen rundt her. Og det er et koselig lokalsamfunn. Jeg er byjenta selv opprinnelig. Så det er veldig kjekt å komme til et samfunn som er veldig intimt, og hvor folk er nærme hverandre, og hvor det er lett å gå over til naboen. Det som er spennende og kjekt med å drive med gris, er at de er dyr som er trivelige og når de har det bra. Og du ser det fort i måten de oppfører seg på, og hvor fort de vokser. Samtidig så er det små detaljer som kan gjøre at grisene kanskje ikke har det så bra som de kunne. Da er utfordringen litt å finne den balansen mellom hva er det de har behov for, og hvordan en skal få det til å ha det best mulig. Det som jo gjør det ekstra kjekt er at når en da finner ut av disse her små detaljene som gjør at de får det enda bedre, så ser en fort at grisene vokser raskere og har det veldig, veldig fint der de befinner seg. Så det er små ting som kan gjøre relativt stor forskjell i produksjonen.